Og det er på en måte jeg egentlig får noe overraskende. Jeg vet ikke om det er en samme ting. Det er som han hittet hjemme. Ja, men det er ingen problem til å være fullstatt, eller? Er det ikke mitt? Ja. Hva? Hva? Jeg er fullstatt, jeg bare. Det var smart, Egil. Vet du hva det er for noe? Ja, en hengnos. Ja, men det... Jo, jeg fattar! Vad är det för något då? En binda! Den drar han ut om dig. Det var en helvete. Oh, fuck.